programleder må være på meg. Ja, jeg bare beklager, den var så varm og så blaffen, sånn her, ja. Ja, akkurat. Jo, men selv om du nybegynner her, så må du vite hva du driver når du lystekniker, vet du. Lystekniker? Ja. Var ikke det det sto I annonsen? Nei, det sto dyslektiker. Ja. Går her. Nei, faksan. Tysk elektriker står I annonsen.